Ok, folkens. Jeg har prøvd å spille inn denne videoen 4 ganger nå. Men det går ikke. Nå har jeg nettopp kommet hjem, og jeg ville egentlig bare lage denne videoen for å fortelle dere hvordan det gikk på Sandefjord Open, og egentlig bare akkurat hva jeg føler nå. Så Sandefjord Open, det endte med en sjetteplass. Den knuste i frakten på vei bort der jeg var på vei hjem igjen. Og som dere vet, det var ikke det jeg kom der for. Jeg har jo gått ut på TikTok og sagt at jeg skulle bli lagt. Velkommen YouTube. Vi skal YouTube, velkommen. Velkommen YouTube, i dag blir det. Hallais YouTube, da er vi. Velkommen. Ok, folkens, i dag er det starten. Nå skal jeg dele den. Velkommen YouTube, vi skal til. Da, folkens, da er det på tide å snakke om hvorfor jeg bare tok en sånn spontan avgjørelse og bare startet prep. Første uken i januar, og er 12 uker ute, og har dårlig tid, og må ligge mye lavere på kaloriene. Folkens, velkommen til show det videoen. Jeg er dritgiret nå, det er utrolig gøy å endelig være her. Jeg veide meg selv i morges. Veide 81,8 kilo på morgenen før vi har spist og etter hvert på do, så det er nydelig etter litt karbo og sånn. Det laveste jeg har veide denne preppen er 79,6. Og så hadde jeg noen masseinnvendinger på 80 kilo, så det var det gøy å se at vi kommer på 81,8. Så planen nå, 100 gram ris, 120 gram kylling med litt ketchup og salt. Så skal jeg ha 4 riskaker med en halv banan, honning og peanutsmør. Og så skal jeg ha 2 kopper kaffe. Og hvorfor 2 kopper kaffe? Det er fordi at om morgenen så liker jeg å drikke 1 kopp kaffe mens jeg spiser frokost. Chiller det, drikker 1 kopp kaffe til, og så pleier jeg å gå på do. Så dette er bare for å passe på at jeg får i meg litt koffein om morgenen, og at jeg får gå på do og bæsje. Det er egentlig det viktigste, sant? For da har du mindre i tarmene, er lettere å holde magen. Så nå spiser jeg egentlig bare, ser på YouTube-videoer, finner roen. Jeg våknet jo sånn klokken 4:30. Så meg og Juki satt og snakket litt og så på fysikken. Og ja, har tatt ut mye mer inn nå om morgenen da, så det var digg. For i går når jeg kjørte fysikkupdate på One Day Out-videoen, så merket jeg at jeg hadde mye vann i magen. Sant? Så det var digg nå om morgenen da jeg ikke hadde så mye vann i magen. Til måltid drikker jeg en halv liter vann. Tok litt glutamin, som dere så i sted. Det er igjen bare for å hjelpe fordøyelsen og sånn der jeg har gjort hver morgen. Så ja, så det er egentlig det planen. Da, etter det er det spray tan, og bare backstage og overblir med meg, så blir det veldig bra. Nå ser jeg bare på litt Alex-toppen igjen. Bare se på noen serie, eller ikke YouTube, bare for å slappe av, finne roen, og ja. Så, da begynner jeg med peanutsmør. Så godt. Kanskje dere skjønner hvor godt sånt her smaker når du har vært på prep en stund. Det ser sånn at det ikke er så mye proteiner til dette måltidet, men vi trenger ikke så mye proteiner nå. Vi skal liksom bare kare opp til scenen. Ja, kjøre til grann. Det er for godt. Igjen. Bruker mat som ikke irriterer magen, så lett fordøyelig. Riskaker, peanutsmør. For fett, honning, ingen søtninger, helt naturlig, sånn at jordbær, syltetøy kan funke, men igjen, det er mye søtninger og santamgum og ting som kan irritere magen dine, så det er ikke greit å bare gjøre det enkelt. 25 gram, det blir faktisk en del. Ikke skal legge salt også, men jeg tror jeg bare spiser banan først.
ikke dele den opp i biter, jeg bare gjør det enkelt. Oi, rett på 60 gram. Solid. Ja. Å, nylig. Her var potasium. Opprettholder god væskebalanse. Litt salt på, sånn at du vil ha en god balanse mellom salt og potasium. Derfor gjør banan. God slutt i potasium. Banan, nei, potet er jo det jeg har hatt som største potasiumskylden, eller kalium. Hele preppen. Banan er mye kalorier, så ja, derfor har jeg holdt det til nå. Litt salt er det godt. Så det kan jeg. Da. Vi stiger inn. Honning. Wow. Det var en god kombo. Altså, vi sører. Det var farlig godt. Det smaker jo ekstra godt når man er på prep så lenge, sant? Det smaker jo, all mat smaker jo bedre. Men det er bare nyte det mens man kan. Så uansett hva som skjer i dag, jeg har konkurranse til om 2 uker. Så jeg har ikke noe off-plan måltid, det blir ikke noe cheat meal i dag. Det blir bare gå på scenen, gjøre sitt beste. Så skal jeg se på Robin som skal på scenen senere. Og så spiser jeg vanlig i morgen. Jeg tipper jeg skal ligge på 2300 kalorier i morgen. Så at jeg har litt god mat på vei hjem. Meal prep litt fra hotellfrokosten. Der kan jeg veie opp yoghurt med masse bær. Og kan lage havregrøt og alt mulig. Så det er jo konge. Det er liksom ding med risen først. Så det er liksom et måltid. Og så dette dessert, basically. Enjoy this shit. Veldig enkelt. Backstage. Da tar vi bare med denne. Vi tar med denne. Vi tar med denne. Da har du karb. Raske karb. Og fett tilgjengelig. Deilig. Det er på 6:30. Nå skal jeg bare chille her. Nå skal Yuki få lov å gå og spise på hotellfrokosten 7:00. Robin kommer her 7:45, så jeg bare ser på fysikken og sånn. Spray den 8:00, og så skal jeg være backstage 9:00, og så skal jeg på scenen 9:30. Så, da er vi ikke dagen klar. Fyller jeg bare opp med en 0,5 liter vann. Skal sitte og gå bare og sipper når jeg er tørst. Så greit nå. Jeg venter bare la maten fordøye litt, og jeg er veldig fornøyd med det jeg ser der. Så, tydelig. Da skal jeg bare finne roen og slappe av og ikke stresse. Ok, folkens. Good news. Yuki og jeg spiste frokost, mens han spiste frokost, så lastet jeg opp YouTube-videoen fra i går. Han, Yuki, hadde lastet opp på YouTube, så jeg bare la til litt sånn tags og trykket publisert, så nå er den ute. Men, det som var veldig gøy, jeg er dritglad nå. Showday-poopen var insane. Yuki, den var insane. Jeg satt meg ned og bare, han var drithard. Jeg tørket meg på papiret, det var nesten ingenting på papiret. Jeg tørket meg nesten ingenting på papiret. Og jeg bare sånn, åh, nå er vi klar. Altså, dere som har konkurrert, dere vet hvor viktig det er å ta den showday-poopen. Klarte jeg å poope sånn 3-4 ganger i går. Og i dag, nå er jeg jævlig fornøyd. Så, nå er det et kvarter til Robin kommer, så du spraytan. Og så er vi backstage, og så her er nummeret mitt, jeg er nummer 30, kjorten. Så om det blir mer mat, det ser Robin underveis, og det er derfor vi har riskaker og honning, for det er lett å spise, sånn, det er lett å lage. Så ja, let's fucking go! Ja, det er bedre enn i går, så det er bra. Ja, nå har jeg fått en bord her, synlig. Sånn.
krampet litt. Du spiste jo noe slett, men det er sånn. Front. Det var mye bedre. Magen liksom? Ja. Det var nok ikke så mye mat i magen. Nei, bra. Hva skulle det... Hva? Kroppstemning? Ja, det holder jeg bra. Kroppstemning. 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 Skulderen var der. Kroppstemning. Siste er front. Bra. Det var det bra. Ja. Ja. Fuck go! Jeg ser på obliksveldet på side på serien. Ja, for jeg kjente bare morøs når jeg sto der inne og så. For da var det mørkt, og så var det kun lys der. Og så jeg bare, oi, ok, bra. For ja. I går var det så... Men jeg tror ikke det blir noe særlig mat frem til serien. For at, for at nå har du skuldre, bryst og alt det, så det er bedre. Ja, skuldre, bryst, poppa, ikke så... Du får bare være litt sulten. Og bare spise litt riskaka, og bare snakke på noen riskaka, litt tørre riskaka, og så... Får du enten litt salt eller litt honning, eventuelt. Ja. Jeg er usikker på pianosmør om det legger seg, men... For du hadde vel til frokost? Ja, 25 gram. Altså 10, ja, du vil si sånn 10,5-12 gram fett til frokost, kanskje? Til sånn. Ja, med kjøling. Ja, 12 til, ja, med det. Jeg kan se, jeg har jo skrevet inn i min fitnesspel. Ja, her kan du se. 17 gram fett, 185 gram karb. Jeg ble skammet. Vi kjøpte 400 gram kjøling, og så var det 330. Oi, det er sykt. Hva pakke var det da? Prior, tror jeg. Hva er Prior, faktisk? Jeg bare, når jeg tok 200 første, jeg bare... Ja, da fikk jeg etter morgenen som minst, da. Jeg bare, fuck off. Så da måtte jeg ta kyllingfilet på en egg, stilsling. Altså sånn, 50 gram. Jeg vil ikke vite hva jeg skal spise. Da dør jeg. Da kjøper jeg en baguette. Hva er noe du... Er det noe selvst du vil ha? Sånn. Og sånne andre ting? Cheat meals? Ja. Hvis du ville hatt, ville du hatt hotellfrokost i morgen tidlig? Ja. Eller ville du ha noe i dag? Jeg tror jeg ville hatt noe i dag, for hotellfrokosten, der er planlagt hva jeg skal gjøre. Ok. Da tar jeg tar med meg vekk. Du tar sånn shit på alene. Jeg tar havregryn, veier opp havregryn, ja. Proteinpulver, og så tar jeg et egg. Egget hvite ved siden av, altså plukker ut plommen. Ja, ok. For da spiser jeg et helt havregryn, og så bær. Jeg er enig. Hotellfrokost er ikke så god. Nei, nei, det er ikke verdt det. Jeg ville heller ha en bur... Jeg ville heller hatt en sånn skinke-ost-baguette fra hotell. Mm. Fra resepsjonen, faktisk. Ja. Men ja. Men... Det ville at du kunne gått og kjøpt en hel sub. En hel sub? På hver... Men valgfritt. Ja, ok. Ja. Og ikke gå over... Hvor mye er det på nå, da? Nå er jeg på... Du er vel litt siden du hadde såpass... Ja, jeg tror jeg er på 830. Jeg er på 864 kalorier nå. Ja, kanskje hvis du i dag kun ja. Ikke går over 2,8. 2,8? Men er det mer uten søben? Mer. Går det? Det går, men hvor mye er søben? En hel? Ja. 900. 900, ikke greit. Det er bare... Ja, men nylig. Det er 900 i dag, da ligger jeg bare i 900, og så spiser... Så bare ta vekk 900 fra det der, annet sånt? Og så, altså, du regner, ja, hvis du tenker, hvis du skulle lagt inn... Åja, skal denne, skal det telles og søbe en? Åja, nei, bare sånn... Nei, jeg vet... Ja, du kan legge det inn. Neida, jeg gjør bare sånn, se da. Det er bare sånn du gjør. Jeg gjør... Enten gjør det sånn at det står 900 kroner du gjør. Nei, jeg gjør sånn. Nei, bare... 900, sånn. Ja, for det er sånn, det han er med dobbelt ost, men da vet du at det er over. 2,8 i dag. Ok, ja. Ja, men da vet jeg hva jeg gjør. Mens før du... Om det blir 3... Ja da, ja da. Men da ligger jeg den subben som 900, og så spiser jeg resten, så jeg kan ta en proteinbar mens du er på scenen.
For hvis det går bra, men da blir jeg så glad at jeg tenker ikke på mat. Ja. Ja. For du vil heller ha en sub enn cookies og sånn, renner med. Ja, jeg vil ha mat. Ja. Jeg vil enten at, det hadde vært digg med burger, men jeg tror suben gir det mer. Ja, du kan begge burger også. Ja, men, ikke burger eller sub da. Ja. Ja, 900. Men jeg tror... Men det bare for... Da lag nummer to på. Se hvor hvite henne ser liksom. Jeg tror ikke du er på før mellom 10 og halv 11. Ok, ok. For at, tenk, hvis de er tidligst i halv 10, juniorklassene, debutantklassene, underhøyde, altså, halv 11 sikkert. Men, for hvis vi kommer ned igjen her, ikke, rundt 9, så tror jeg jeg tar siste laget mitt av 9. For du skal jo være 1,5 timer backstage. Og da, jeg er en time backstage med deg der, for at jeg er ferdig, og så er det du går av, så går jeg opp og slapper av i 2 timer der, på hotellrommet, tenker jeg. Ok, så det gjør god. Prøver jeg bare å skru opp varmen en gang litt. Åh, jeg dreit noe jævlig. Men, vakuumen er ok, så det er et problem. Glutamin? Jeg ser på smilene at han er fornøyd med glutamin, så det er bra. vi trippel... Det var bra du ga meg 2 kilo JP-glutamin. Ja, jeg kanskje jeg får han tilbake. Du kan få han tilbake. Okay. Du får spons, jeg må jo kjøpe det. Jeg har 2 kilo utenom, så du kan få han tilbake. Ja, ta 2 kilo. Ja. Marie, kom an. Bra. Ikke klengt sammen. Bra. Kortanning. Tight. Nice. Kortanning. Ta 2 runder. Bra. Kortanning. Kvartanning. Ja, bra. Ikke, ja. Nei, du bare at det ikke var krønt, men det er bra. Ja. Nei, ikke bakover. Bare pass på det med skuldrene fremover. Ja. Men det er bra det. Du får litt pump, og da ser det bedre ut. Ja. Kvartanning. Da står det så pump. Der, ja. Bedre. Kvartanning. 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 Siste, så holder vi det. Vann. Jeg er veldig fornøyd, faktisk. Du er fornøyd. Det er... Nydelig. Altså, jeg er veldig fornøyd utifra akkurat det som han kan akkurat nå. Ja, sånn. Alt kan være mye bedre, selvfølgelig. Ja, sånn. Altså. Man kan alltid litt form, litt fyldighet, men nå synes jeg at det er passelig, ja, i forhold til at han kunne vært litt flatere og pittelitt, men han har mistet en del bryst og skuldre, tror jeg. Ja. Men, sant, og kan være litt fullere, men jeg vil ikke ha mindre mage. Det er for som mensfysikk. Mm. Det er ikke åpen bygging. Så sånn, utenfor det du har, så tror jeg det er veldig bra, og det er faktisk en del bedre enn i går. Ja, jeg også synes det var mye bedre i dag. Ja, så det er bra. Så altså når vi får pump og strikk og drukker citrullin og... Så lenge Kristoffer poserer sånn som han gjør her, på scenen, så blir det uansett. Han poserer bra. Ja, så er det uansett veldig bra. Men hva man gjør, presterer på scenen, det er jo... Det samme gjelder meg, det er sånn... Hva du kan legge ut på Instagram av en posering kan være, for da kan du stå der i 40 sekunder og rette på den og stramme beina akkurat når du ser det. Men på scenen har du bare de 3-4 sekundene å stå der. Heldigvis som jeg er så sikker, så går de en del runder rundt og rundt. Det er veldig bra. Så
tenker jeg, du pumper deg opp litt sidelt, bryst, ja. Og så, jeg vet ikke hvor mye rows, ja, for jeg tror du har tjent deg, for latsene dine kunne du hatt litt pump i. Ja, det hjelper litt. Ja, fordi at de er ikke så mye striations i, nei. Så at de vil du bare skal henge der. Ja. Skuldre, bryst og litt lats. Det var på den siden jeg hadde hånd, så det var så jævlig irriterende hver gang. Så da tenkte jeg det var høyre, men da var det fem. Så det var positivt. Det er en egen følelse å stå bak her. 6-8. Oh,
Da kan vi få ut gutta mi mens vi syk pluss 179 cm til 3 minutter i. Skal vi se. Sjetteplass denne gangen blir Lars Tim Kalibegym. Femteplass, Ørjan Hansen, Borsgrunn, fitness og kombinator. Fjerdeplass, Dan Thomas Andersen, Team Exit. Tredjeplass, Kristoffer Bjørndal, Kaliber Gym. Og så har jo sånn så mye obliks, så siden kan få det litt. Jeg tror det er sånn at du løfter opp, så får du holde nede, men... Det kunne vært spennende å sette om liksom, litt sånn hoftetilt. Ja, det kan være. Ja. For bare å være litt mer frem på linjen, opp på tærene der, sånn at ikke havner bare. Sånn. Litt sånn, få hoften litt bakover. Ja, blant opp. Kanskje litt mer, kan det være mye. Ryggposen? Ja, ryggposen, da begge to satte meg best. Så den var jævlig. Ja, vi har to uker til. Det var bra. Du er klar for å dø litt. Jeg er klar for å dø. Let's go. Jeg synes ikke det var overall topp 2 på form. Ja. Det er bare... Men hvis vi kommer litt bedre på, så kan det gjøre ganske mye. Ja, med oblik, så enda litt med midje, og så enda pitte litt. Det er sånn. Og når du har to uker, så er det det jeg vil prøve. Enda litt. Ok, folkens. Veldig gøy. Altså, tre plass. pluss 1,79. I fjor kom jeg på sjette plass. Nå kom jeg på tre plass. Jeg synes fysikken er mye bedre. Jeg er tyngre på scenen. Jeg er fornøyd med formen. Poseringen var mye bedre enn forrige gang. Nå vet jeg hva jeg kan fikse til to uker. Når du... Det er alltid vanskelig å posere like bra på scenen som du gjør når du øver, sant? Og nå vet du at, ok, jeg strammet magen, kom litt bakpå sånn. Jeg må være litt mer oppå tær. Og enkelt sånn som jeg fikser på, ikke stå rett ned sånn og stramme, men heller være litt oppå tær, så har vi det. Så overall, veldig god opplevelse. Dritfornøyd med pakken jeg leverte og alt sånn. Og nå er det bare å terpe litt. Dette er dritgøy, nå skal vi bli bedre, så... Veldig fin opplevelse, veldig gøy. Ja, jeg altså, hadde det vært gøy for andre, hadde det vært gøy for selvfølgelig, men tredjeplass, fikk sjetteplass forrige gang, det er dritnice, så alle de andre som slo meg var kjempegode, så dritgøy. Så ja, veldig god opplevelse, utrolig gøy å ha dere med på reisen, og tusen takk for all støtten. Så nå er det egentlig bare se på Robin gå på scenen, jobbe på siste to ukene til Nordic Classic, og så håper dere nyter resten av showday-videoen. Og igjen, dere er gull, og jeg digger dere, og tusen takk for all støtten. Snakkes vi. Jeg vil hilse på deg. Hva heter du? Diego heter jeg. Diego, hyggelig Diego. Du, Diego, sett i kommentarfeltet. Jeg kjenner igjen Diego. Ja, vi har... Du støtter alltid. Tusen takk for det. Ja, vi tok toget i dag. Jeg har vært våken siden 5 år nå. Godt, da har vi kommet for å se på. Ja. Yes. Ja, men du er utrolig hyggelig som er, Diego. Så det er veldig stor pris på støtten. Takk at det er sånn til deg at jeg kan stå her og fose meg. Ok. Nå har vi omsider kommet oss mot hotellrommet. Nå skal Robin posere, vi skal se på han og hjelpe han, og så det blir veldig gøy. Så nå blir det litt sånn behind the scenes. Nå er det deilig. Nå er jeg slappet av, nå vet jeg hva jeg skal fikse til neste gang. Og så kan vi nyte helgen, se på Robin på scenen, og jeg gleder meg. Det blir deilig. Nå skal jeg ta med en kopp kaffe og vi er her.
Fett og magen ble sånn, og så går han ut igjen, og jeg bare... Kan vi dra inn ræven enn det? Sånn. Og så inn ræven litt grann. Der, nice. Oi. Ok, folkens, så nå har vi satt oss ned på hotellrommet. Jeg har endelig fått litt mer kaffe. Jeg har laget klar havregrøten min, det er 60 gram. Jeg har jordbær, proteinpulvertopping. Jeg skal forklare fort og kort hva planen videre er nå da. For det eneste jeg har spist i dag, er jo, hvis du klarer å se her, det er 864 kalorier med kylling, ris, riskaker. Det er dere så i morgen, sant? Det var det jeg spiste før scenen. Spiste jeg ikke noe mer før scenen etter det. Men siden det er ny konkurranse om 2 uker, Nordic Classic om 2 uker, mange pleier jo å ha cheat meal i dag og spise masse mat, men vi har en uke på å få bedre formen, og så etter en uke det er ny peak week. Og i peak week spiser vi mer carb, så det går ikke så mye ned i fettprosent og ned i vekt. Så derfor er vi back on track i dag. Ikke noe cheat meal i morgen. Så jeg fikk, Robin sa, i dag skal vi spise 2800 kalorier. Og jeg spiste 870 før show, så det vil si at jeg har 2000 kalorier igjen. Sånn, så jeg bruker på havregryn, jordbær, jeg skal ha en proteinbar mens jeg ser Robin på scenen som en snack, jeg skal ha litt gullrøtter, jeg har cola zero uten, ingen kalorier der, hvile uten sukker, ingen kalorier der. Og så skal meg og Robin spise Subway til kvelds. For Subway har jo kalorier på nettsiden sin, og det er 900 kalorier. Så jeg holder meg til 2800 kalorier i dag. I morgen på bilturen hjem, da er det 2200 kalorier. Og da spiser jeg hotellfrokost her, for da tar jeg med meg vekten min. Jeg har havregrøt på hotellfrokosten. Jeg har proteinpulver, så jeg kan ta som topping der. De har frukt og bær på hotellfrokosten, og det kan jeg veie. Og så mealprepper jeg fra hotellfrokosten til bilturen, så jeg skal lage en skål med masse yoghurt og masse bær, for vi har jo en kjøleboks. Og så har Robin airfryer, så jeg skal steike. Så jeg har kylling og har potet. Så jeg mealprepper det da. Så resten av dagen blir havregryn med proteinpulver, jordbær og topping. Det blir 300 gram potet med 200 gram kylling, så jeg lager airfryeren. Det blir en proteinbar. Det blir gulrøtter. Og så blir det Subway til kveld, så det skal meg og Robin sitte og kose oss med etter han har vært på scenen. Så det er bra. Så det er planen videre. Har du 2 uker med noen konkurranse, så er det ikke så lurt å kjøre cheat meal, selv om du er glad og ferdig å konkurrere. For hvis du spiser veldig mye mat i dag på lørdag, og du går opp 3 kilo, så bruker du uken imellom konkurransene til å gå ned i 3 kilo når du gainet etter cheaten. Så derfor er vi bare back on track, det er det jeg har pleid å gjøre, og det liker jeg. Så da skal jeg kose meg. Yuki-saker, han må få lov å slappe litt av, så han skal få slippe å filme, så... Nå kan du bare ligge der på sengen og slappe av, Yuki. Måtte ha noe som etter, og da jordbær. Gull. Og så skal jeg spise mye grønnsaker de 2 siste dagene, for jeg ikke skal ha så mye plass i magen. Frukt og grønnsaker. Så derfor blir det digg med jordbær og gulrøtter i dag. Og så en proteinbar, for jeg må jo ha litt kos når jeg skal se på Robin. Jeg må ha noe sånn snack. Så da, folkens. Tror jeg vi snakkes når vi sitter på scenen og Robin skal opp på scenen til Bray. Oh my god. Let me show you what I got. This beat is so hot. Oh my god. Is that bullshit? I think not. Let me show you what I got. Ja, men du så liksom når du kom inn i starten bare, ok, han ser litt nervøs ut, litt sånn, men da så kom det seg veldig i friprogram, synes du? Ja, jeg gjorde feil hele friprogrammet. Gjorde det? Ja, jeg også så det. Nei, jeg har ikke sett det før. Nei. Men det er sliten du bare. Men du fikk det til da? Altså, du fikk reddet deg godt igjen? Ja da. Det var bare sånn backdoor, jeg bare, jeg må ta den etter den, og jeg var ok, da må jeg gjøre her. Ikke en gang før? Ja, han var flink. Jeg er stolt. Andreplass denne gangen gikk til start nummer 60, Burak Dimitro, Team Exum. Kom igjen! Let's go! Som er start nummer 57, Robin Wessel Bogø Karline Østerborg. Den gikk til Dennis Jensen, Team Vitality. Her er det. 5. plass denne gangen. Tim Larsen, Team Toppform. 4. plass
Robin Wessel Båge, Van Iver. Har vi fått dusje, det var veldig deilig, slappet litt av. Ja, jeg fikk lagt på sengen i 10 minutter, så jeg har ikke fått slappet helt av, sånn ser du ille. Men jeg har spist litt mer havregrøt, 60 gram, samme måltid som dere så i stod. I stod i sted. Så nå har vi 900 kalorier igjen i dagen, og det skal vi bruke på Subway. Kan hende jeg sa det i sted, men så nå går vi på butikken, handler så jeg kan meal preppe til turen i morgen, og så skal vi på Søbo etter vi har handlet på butikken, og så skal vi kose oss, sitte på rommet til Robin, og alle som spiser Søbo i. Det blir koselig, det blir god stemning, så jeg gleder meg veldig. For nå skal vi godt med en Søbo i, det er lenge siden jeg har spist. Så det blir jo en cheat meal, men vi går ikke over kaloriene, så det blir gull. Det er perfekt. Sånn, jeg bare, jeg vet ikke om jeg vil handle etter å ha kjøpt mat. Nei. Så tar vi posen og går. Jeg skal havre, nei, karbonade deg, og isbergsalat. Isbergsalat, det skal jeg med. Jeg skal bare spise masse isbergsalat før jeg. Ja, jeg kan gi. Du må bare ta hele haugen. Nei, 13 kalorier fra 100 gram. Jeg vet det, jeg bare. Det hadde du jo ikke. Det er mumlet han etter. Nå har han hengt for mye med deg. Sånn lav sånn. Hæ? Hvis jeg hadde hengt med deg? Nei, hvis du hadde spist isbergsalat. Det tviler jeg på. Jeg har spist alt som jeg burde drept av. Havregryn var jævlig god. Jeg hadde gjort mildt jeg på den. Jeg pumper som faen når dere må gå litt. Altså, jeg orker ikke å ødelegge lungene mine, liksom. Dere må ikke snu dere da. Det går jo den veien, og du går jo fra det. Nei. Vi var på butikken, handlet til morgendagen. Så jeg har blåbær til havregrøten, for de hadde ikke jordbær. Så jeg har 3 potetmåltider i bilen i morgen, så jeg kan bli god og mett. Og så har jeg kjøpt isbergsalat. Og karbonadedeig og litt sånn cola zero. Så det blir bra. Yes, se. Så koselig. Altså, hele gjengen er samlet. Subway, McDonald's, Robin og sin der. Ja, nå, fin avslutning på hva. Okay. Men nå vil jeg egentlig bare nyte tiden med alle koselige folkene her, så får vi spise i fred. Så snakkes vi senere på YouTube. 20 sekunder. Okay, så jeg bare bremst der. Meal prep er bare til bilturen lenge. I morgen. Så 200 gram karbonade deg her. 200 gram kylling der. 200 gram karbonade deg der. Matboksen her. Og så... Jeg kjørte bare airfryeren der. Her ser dere potetposen. Så da er vi klar for hele bilturen i morgen. Havregryn til frokost. Jeg bare, hvis han hadde stoppet. Søben var veldig god, men det var veldig kort. Yeah.